Lillestrøm mot Vålerenga. En derby som strekker seg langt tilbake i tid. Fra 70-tallet, gjennom 80-tallet, da begge disse lagene var i toppen av norsk fotball. Nå et Vålerenga-lag som sårt trenger poeng, som fremdeles har nedrykkstreken faretruende nær. Et Lillestrøm-lag som kan senke skuldrene, ligger i ingenmannsland med sine 36 poeng. Stefan Strandberg, nybakt pappa. En spesiell oppladning det. Eirik Bakke leder Lillestrøm nå. Her hans elver, Simen. Ja, da begynner han å nærme seg toppa. Kontra det de har hatt tidligere. Tre bytte gjort fra Stabæk-kampen. Inn med Eskil Ed. Spesiell kamp for han. Lokal gutt. Inn med Espen Garnås. Støffingen i midtforsvaret. Og ikke minst inn med Thomas Lene Olsen, som er kanskje deres viktigste spiller. Traff Eirik Bakke et par timer før match. Da satt han fremdeles og vurderte om Vebjørn Hoff eller Marius Lundemo skulle starte i ankerrollen. Han skulle snakke med begge, sa han. Og så skulle han ta en avgjørelse, og valget falt på Hoff, som har trent lite inn mot denne matchen. Saggi har den tøffe oppgaven med å lede dette. Og vi merker også at Stefan Strandberg valgte å bytte banehalvdel. Spiller mot sine egne supportere i denne første omgangen. Minutt stillhet for det som skjedde i Brussel. En terroraksjon som rammet fotballen hardt. Der det å bære drakten, det er helt essensielle ved å være supporter. Det er skjebnesvanger for to svenske. La oss se på Geir Bakkes lag når han nå returnerer til Åråsen. Ja, dette er det beste Geir Bakke har til rådighet. Det er topp av Vålinga-lag. Det er inn med Håkan Skansisten og da ut med Christian Borchgrevink. Leit for han, Vålinga-gutten, som snytes for en start i dette store oppgjøret. Men dette er et godt Vålinga-lag. Geir Bakke har satt seg. Dette tar fire allerede før avspark.
snakket med en supporterkoordinator før matchen. Og han mente de var godt forberedt. Men jeg tror alle som på Åråsen i dag kjenner litt på et spenning rundt hvor dette bærer her. Ja, de var klar over at det kom til å kanskje ta litt tid før kampen. Så ballene var ute nærmest i det første blusset ble tent, så var ballene ute for at de skulle fortsette oppvarmingen. Og det kommer nok til å ta noen minutter, Øyvind, før det klar sikt ut på den banen her. Både for oss og ikke minst det viktigste de som ute på der. Intility, røyken lå tjukt da også. Jeg tror veldig få av Lillestrøm-supporterne fikk med seg den ene skåringen der. Da svart røyk veltet utover hele svingen der de hadde tilholdssted. Vålerenga her med 1500 supportere. Og på en liten intim arena så gjør det seg gjeldende. Røyken i ferd med å lette. Det bare understreker jo betydningen og dimensjon dette oppgjøret har. At vi må vente noen minutter på avspark. Ja, og ganske mange av de supporterne var på vei hit i formiddag. Altså, de var her to timer før kampstart og har ventet på å få mulighet til å gjøre dette. Så det er utrolig høyt tenningsnivå, merket jeg på supporterne. Det er en gang i året, to da selvfølgelig, når de møtes to ganger. Man merker virkelig at det er spesielt. Ja, hva skal de gjøre? Sagi tar det med et smil. Det er litt ekstra spesielt for han der. Han har tre eller fire bluss blitt kastet inn i femmeterne hans allerede. Så vet hva han har bak seg etter det sidebytte før kampstart fra Strandberg her. Ja, han kjenner nok varmen. Hedenstad Kristiansen som vokter buret for Lillestrøm. Jakob Storevik er Vålerengas keeper. Thank you.
Jensen gir alt. Så det opp til spillerne da. På overtid så vi endelig I gang på Åråsen. Lillestrøm med avspark. Og viser sin intensjon umiddelbart direkte. Første avslutning på mål etter 12 sekunder. Kommer fra Ibrahim Ay. Lillestrøm selvfølgelig, og typisk noe man gjør etter avsparket, hvilket som helst lag vil nok gjort det, lempa ballen fram, og jeg tror det et frampek for hva vi kommer til å se mye av I denne kampen, Øyvind, lite finspill og duellering, trykk, lange baller, andre baller, og hvis man har en mulighet til å avslutte, så tar man den, sånn som Ibrahim Ay gjorde der. Spesielle rammene. Helt spesielle bilder fra Åråsen. Veldig stas at Elitserien har et oppgjør som dette. Knuffing allerede. Ibrahim Ay og Risnes barker sammen. Første avslutning etter 12 sekunder. Og så går det et minutt, og så får vi den første fighten. Eneste fullblods Vålerenga-gutten I startelveren av Magnus Risnes, som en rolig og behersket type, men han vet hva dette betyr. Kunne fortelle meg på fredag at han har vokst opp med å elske Vålerenga og hate Lillestrøm, så da det selvfølgelig ekstra spesielt for akkurat han. Test for Sagidet også. Håper han har en god dag. Ballen ned på gresset etter å ha vært I lufta I lange sekunder. Og så får også Lillestrøm keeperen kjenne litt på ballen. Det kunne blitt en stor sjanse til Ilic, en skelett som tar en råsjans I duellkaoset og setter fart fremover. Og det en stor åpning mellom han og Garnås, og heldigvis for Lillestrøm så får en så vidt kommet seg på rett side, hvor Ilic var på vei gjennom. Ny lang ball opp mot Lene Olsen, som bruker kroppen smart der. Bjørdan som velger å sette inn et takling. Det stor forskjell på innkast der. Og dødball imot når de møter Lillestrøm på Åråsen. Vet hvem som skal ut og slå den? Det Gjermund Aasen som gjør seg klar. Lillestrøm og dødball. Det holder vel å si. Gjermund Aasen skoer venstre fot. Guffen på keeper, Vålerenga og Kottring under oppseiling. Håkans. Det kvalitet I returløpene til Lillestrøm, men Vålerenga beholder ballen. Det var viktig det at de hastet hjemmeover der. Spesielt Roseth som tok et skikkelig drag som hindret en veldig fin mulighet for Magnus Bekker Isnes som var på vei frem. Oddrup Jensen. Håkans, den har han vært ute. Hadde noen feite muligheter for Finland, Daniel Håkans, da de tapte skjebnekampen mot Kazakhstan. Det kommer de
definitivt å se initiativ både fra han og fra Risnes på motsatt side. Det jo to offensive spillere I utgangspunktet. Den forskjellen stor fra Lillestrøm. De har to mer klassiske bekker, og Tønnesen jo sågar midtstopper ofte, så der har man angrepsvåpen kanskje mer, og litt defensiv svakhet hos Vålinga. Fysikk der Håkan, selv om han ikke blant de største. Godt tomt. En viktig match dette på Eirik Bakke selvfølgelig. Som på en slags audition. Som selv mener at Lillestrøm en klubb som passer ham perfekt. Tidligere der så kunne det blitt skummelt Skogvold som har enormt tempo startet inn bak forsvaret til Vålinga. De temposvake. Nå Vålinga tilbake I balanse selvfølgelig. Åsten en bra ball. Innlegger også bra. Ned. Legg på en touch. Ofte effektivt det. Litt for lang. Åsen litt for sein. Ja, fin sekvens det av Lesko. Da klarer du å spille seg bra fremover ved hjelp av, mange spillere og Eskiled som holder seg langt fremme. Motsatt sikker som det kanskje Tønne som har satt seg inn litt mer for innlegget fra Garnås. Det var ikke så verst. Stopperspiller Garnås der. Nyland ball. Vitri ruver I lufta. Har et forsprang. Her kom passningen inn fra Garnås mot Skogvold. Det var det Eirik Bakke ville ha rett før, så ga Garnås en beskjed. Den skal inn der, så kom den til slutt, men det var bare nesten denne gangen. Det helt klart noe de kommer til å forsøke på å straffe Vålinga I de rommene rundt deres sidemidstoppere.
synlig I mai. 10 minutter på Åsen, som forventet, oppjaget, hektisk. Off-king. Setter fart mot Gabrielsen, som får en god takling. Godstofferspill. Forsøk på å spille gjennom Skogvold. Gabrielsen har startet kampen bra. Han har timet sine aksjoner veldig godt, og dette en viktig kamp for han. Han ikke flau for å si at han hater Vålinga. Det hender noen ganger at han sliter litt med timingen og vite akkurat når han skal støte ut og så videre, men her har han truffet godt I åpningen I hvert fall. Vending av spill. Åsen innleggsposisjon. Prøv å slå den ut. I avslutningsmulighet. Hoff denne gangen. Ja, det Lillestrøm som har vært best til. Plass på Åsen. Var jo Erik Bakkes sjef da Leeds hadde sin store tid med Champions League semifinale 2001. Ned til et uhyggelig landskap sett med VIF-øyne. Tidlig. Krisnes. Ikke etter at han oppe, så mister han fotfestet. Han sklir inn I om det hånda til Tønnesen, kanskje. Ja. Ja. Så får han vel støppe ut Risnes der etterpå. Der ser vi. Så det noen kamper det lettere å bite I seg. Ja, men Åsen. Ja,
det bra. Oi, oi, oi. Første store mulighet I matchen der. Til hjemmelaget på dødball. Veldig misfornøyd Stefan Strandberg. Jeg tror det offside. Ser sånn ut på Roseth, så han hadde ikke noe slått, tror jeg. Strandberg var flyforbannet, tror jeg, på bitri. Men linja så bra ut. Så det var jo offside tross alt, men det ekkelt da, selvfølgelig for forsvarene å løpe hjemover på den måten, og keeper ikke kommer ut. I april jo borte. Akur Adams selvfølgelig så samlet I LSK. Sidi Jatta, som også var sentral på Intility, har forlatt Vålerenga. Ilic har kommet til. Han har fått til noe her. Det Bitri som går I duell, så Ilic. Veldig mye en spiss kan gjøre på akkurat den måten her for å endre følelsen I kampen. Hvis han går på, hvis han kjører akkurat sånn som han gjør der, så har ikke de bak han noe annet valg enn å bli med, og fansen blir med og gir positiv energi. Som de vil her, Lillestrøm triller ball I den bakre treeren og lukker Vålerenga fram, og så den lange på ball der Bjørdal. Sover litt her. Garnås utnytter det. Jammen Åsen. Kombinasjonene sitter ikke hos Vålerenga der. Det veldig mye trøkk rundt duellene, og når ballen nede på bakken, så klarer de ikke å sy sammen de passningene. De har absolutt mulighet til å kontre på Lillestrøm der. Der var det Petter Strand som brukte litt for lang tid på ballen, I stedet for å slå Elias Hagen og sette opp gode situasjoner offensivt, så blir det hjem til keeper og ut igjen. Det har jo lett for å bli sånn med den oppladningen som har vært, det enorme fokuset, trøkket rundt denne matchen. Sniker seg inn en frykt for å gjøre feil. Dette bra.
triks fra Ibrahimovic til Eskeled. For gå og gå! Og går for avslutning der. Og det jo ikke dumt når man på fem meter. Men han treffer nettveggen. Det et gedigent hull som åpenbarer seg. Jeg synes Lillestrøm mer kreative. De har bedre løsninger I sitt offensive spill her. Enkelt virkemiddel. Enormt rom mellom Wingbeck og Aaldrup Jensen. Kan selvfølgelig spille der, men jeg forstår at den avslutter. Den dårlig, den avslutningen til slutt. Ja, han innser det. Eskeler. Smart variant fra Ofkir. Risnes. Og flott tyngdeoverføring. Så driver han. Håkans ligger og venter. Vi ser om han kan komme seg til et innlegg her. I støtte til Risnes. Så kommer legget. Han har vel så vidt luggen på den. Andrej Ilić. Forsøk som ligner på et etablert angrep for Vålinga. Det jo først Magnus Bekke Risnes som gjør det med sin kreativitet og teknikk. Det veldig deilig å se på når han bare flyter forbi spillet. Han vil nok helst, han kommer helt sikkert en gang I fremtiden til å spille på midten her, men der ser man også at man fra høyre vinkel kan skape ubalanse. Ja, han spennende. Spennende også tirsdag. Champions League fra Old Trafford på TV2 Play. Manchester United mot FC København. Og Håkans utnytter det. Håkans setter fart. Skusler jo bort en god mulighet her til å få en avslutning Finn. Skogvold. Oi, oi, oi. Går tøft til Abitri, men Lillestrøm har fordel. Ibrahimaj. Ibrahimaj igjen. Shake dette måten de behandler ballen. Har vi sett Vebjørn Hoff vanligvis veldig trygg. Stefan Strandberg med en feilpassning, og plutselig så det gode muligheter for motsatt lag. Det nok en grunn til at de føler sånn som du sa, Øyvind. Redd for å gjøre feil. Det kan straffes knallhardt. Åsen får tøft I ryggen der på Petter Strand. Og så henter Sagi opp situasjonen da Bitri klippet ned Skogvold. Soleklart. Bra at Skogvold spretter opp såpass som han gjør, så han slipper å bli stående med det høyre beinet nede I gresset. Svagt av Bitri. Soleklart gul kort. For Vålerenga dette. Hagen. H.
Håkans, ingen I press. Innlegget bra. Ut fra Gabrielsen. Flytter opp mye folk nå, Vålerenga. Nytt innlegg. Nå det rom for Lillestrøm hvis de klarer å få tak I ballen. Gjør det her. Store rom motsatt. Man velger Eskele. Det kommer innlegget. Den det. Det igjen. Ny skuddmulighet for Hart. For et bra treff der. Applaus fra Eirik Bakke. Det skal han ha. Han har vært veldig frisk I Eskele. Høyresiden til Lillesøm så skjer det ting. Han engasjement og villighet til å drive fremover på den måten. Og det uhyre nær at han får en fri heading der, Henrik Skogvold. Den også fin. Elegant, ja, virkelig. Bitri som blokkerer skuddet. Åsen knytter sko. Korna har jo vært mål for Lillestrøm mot Vålerenga. De siste oppgjørene. Innover skrudd. Bra slå! Det mål! Der kom golden! Roseth som I den duellen! Og gamle Åråsen rister når Kanarifuglene får kampens første skåring. Se Linn Olsen og samler gjengen. Gamle Åråsen, gammel oppskrift. Nytt mål for Lillestrøm. Herlig slått av Gjermund Aasen. Perfekt. Keeper kommer ikke ut. Mye vilje, selvfølgelig, fra Roseth. Og der blir Petter Strand smågutt I den duellen. Ja, kontrollert og fint når den detter ned på panna til stopperen. Bakensprellende og hjelpeløs Storevik. Stor stund for Roseth. Og det svir for Geir Bakke. Enormt dødballag med Geir Bakke som sjef Lillestrøm. Snakk om å få det. Smak egen medisin. Ja, når den faller sånn til en så god avslutter som Thomas Lene Olsen. Da må vi nesten regne det som en god mulighet. Perfekt medisin også for Åråsen å få den dødballskåringen I en sånn type kamp. Du ser jo oser energispillerne på banen. Han skårer jo omtrent fra det holdet på Intility. Lene Olsen, en herlig avslutning I krysset. Men treffer ikke rent nok. Opp midtstoppere som kan score på dødball I dette derby hos Lillestrøm. Det har vært Frode Kippe I gamle dager. Espen Garnås gjorde det for et år siden. Og det var klassisk midtstopperaksjon på en dødball fra Martin Roseth. Som igjen her viser ro når han tar den ned på brystkassa. Lenger sliter. Ser det på kroppsspråket til spilleren også nå, Simen. Ja, og oppspillene har vært så svake. De har gått direkte Vålerenga, også gått mot spissene, men enten så har de bomma med et par meter, eller så har det vært feil spiller som har fått den I lufta, at det har vært off-gear I stedet for Ilic og så videre. De har ikke fått engasjert midtbanen I særlig stor grad, med spesielt Elias Hagen, som en strålende passningsspiller. Han har ikke fått preget dette noe som helst. Det
på dette for Vålerenga. De har jo slitt veldig med å score mål på Åsen de siste sesongene. De vant 1-0 her i 2018. Det vel eneste målet på fire besøk. Nå har de altså kommet under. Av Skogvold Åsen. Så en litt unøyaktig passning. Kontringsmulighet. Vålerenga Bjørnar ser at Ofkir er på løp. Det har også Ruben Gabrielsen registrert. Ja, det der den mannen lever for. Det herlig å se spillere som vokser i disse oppgjørene. Noen kan forsvinne helt. Når det blir så hett som på Åsen i dag. Andre skyter fram brystkassa og leverer. Er på ball der. Garnås. Ibrahima mot Oldrup Jensen. Eskiler. De tre bak der nå, hos Ellesko, skåringen til Roseth, og så den taklingen til Gabrielsen, og det Garnås gjorde nå for et halvt minutt siden, det deilig for dem. Fin stikke, smart bevegelse av Lene Olsen. Til for det første å vinne duellen, og så skal ballen finne rett vei etter det. Får det ikke til i det hele tatt. Igjen finner Lene Olsen rom. God passning opp også. Åsen over på høyre nå. Dribler seg vekk, mister til Bjørdal. Holder seg på beina der, men skal likevel ha frispark. Og så tenner det igjen, voldsomt. Fredrik Vestgaard, som oppe i det hele mest aktive alle, sammen med Stefan Strandberg. Det smeller jo litt i duellene, det er ikke noe alvorlig dette her overhovedet, og så er det lett for oss å si at det er unødvendig det som skjer etterpå, men vi skulle gjerne likt å prøve selv. Klart det koker opp i hodet til gutta. Ja, det ligger og ulmer hele veien. Her kommer det gulle kort også. Anerkjennende nikk fra Frode Kippe. Ja da. Han er ikke fornøyd, Geir Bakke, og det skulle også bare mangle. Vålerenga har vært fryktelig bleke.
I snart en omgang. Timer det bra Ilic, men Henningen finner aldri off-gear. Det to tilfeller, det har vært småskummelt den ene gangen med Risnes, han tok med seg ballen, andre gangen da Vebjørn Hoff slo bort ballen på egen halvdel, ellers har det vært Lillestrøm oppå i mente. Skåringen igjen, på corner selvfølgelig. Åsens venstre fot og hodet til Roseth. Det det lykkeligste øyeblikket for hjemmefansen så langt. Lene Olsen i Brømmei, og Lene Olsen, ja. Det også noe verdifullt Lillestrøm har. De har spillere som har spilt sammen mye og hatt veldig gode opplevelser i flere år sammen. Ok, de har hatt en down-periode nå, men det der jo eksempel på to spillere som kjenner hverandre veldig godt. Du ser det i kombinasjonsspillet. Gjermund Aasen i tillegg, ikke sant? Du har spillere som vet hvilke styrker de hverandre har. Da skaper man gode relasjoner. Champions League. Sevilla Arsenal, TV2 Play tirsdag. Ja, vi har jo sett i første gangen her hvor viktig det for Lillestrøm å få denne mannen tilbake i aksjon. Thomas Lene Olsen. Han gir laget fasong. Skryta Roit Saki også, som har løst dette her forbilledlig, synes jeg, i 37 minutter. Bjørdal som får en trøkk i ryggen. Nei, opp igjen. Stampe mot Bjørdal. Lene Olsen. Så han litt for langt ned i banen der Skogvold. Han har hatt 10 meter til der. Så hadde han nok fått den fra Lene Olsen. Hvis han får løpe i bakrom her mot Vålerenga forsvaret, da lukter det ny Lillestrøm-skåring. Fyrer de godt på Bitri også. Det er klart han har det gule kortet. Vet hva han gjør der, Gjermund Aasen. Ledningen eller tabellposisjonen. Jeg vet ikke, men det et eller annet galt med Vålerenga. De klarer knapt å sy sammen tre passninger i laget her. Men kredit til Bakke. Eirik Bakke og Lillestrøm-spillerne. De gjør det vanskelig, de jobber godt.
bør ikke være sånn som du beskriver for Vålerenga heller, for de har spillere, teknisk gode fotballspillere til å kunne spille av et press, til å kunne spille seg ut bakfra, gjennom midten og så videre. Nå går de lenger. De har prøvd det veldig mye den omgangen uten å lykkes i det hele tatt. Kristiansen der hjemme nå som helt alene. Han skjønner det, prøver å ta ned ball. Kapteinskollega Strandberg vinner den tilbake for Vålerenga, som nok en gang mislykkes fullstendig. Jensen. Daniel Håkans. Aldo Jensen løfter den mot Illich, som prøver å finne Ofki. På Elias Hagen, som ber om ballen hele tiden på midten og prøver å finne de små rommene for å kombinere. Han får aldri ballen, enten er det fordi at medspillere ikke ser etter ham. Men et annet element er også at Henrik Skogvold gjør en veldig god jobb defensivt og er helt klart observant på at Elias Hagen skal ha ballen minst mulig. Så får seg en trykk der av Ofki. Skuldra. Det er landingen der vel som... Ja. Som er vond. Men dette ser ut til å gå bra. Det er jo alltid en frykt for at skuldra går av ledd. Da er det... Over og ut. Ja, han var stor så langt I denne matchen, Ruben Gabrielsen. Ingen tvil om det. Han har jo ikke bindet på armen, men han forsvarssjefen. Ingen tvil om det. Jeg synes det ser ut at de nyter det bak der, disse duellene. Og hvis en går I en duell, så dybdeforholdene, sikringsforholdene veldig gode dem imellom. Der har de også fin symmetri og kjemi, spesielt han og Garnas har spilt sammen mye. Dette her en kamp som passer dem godt. Foreløpig. Det godt løst det av Tønnesen. Han ligger og jakter på alt av muligheter der, Henrik Skogvold. Sitter med en følelse av at han kommer til å få den før eller siden. Herlig trykk på Åråsen. Skulle bare mangle. Sjansefattig hadde vært. En dødballskåring.
Jansen rett til Lene Olsen. Holder I ball. Tar med Vebjørn Hoff. Så stikker Skogvold. Den for lang. Spilles tre minutter til. Smart ball inn. Ibai. Biter ut til Åsen. Innlegget på en touch mot Lene Olsen. Den var løst av Bitri. Som for sen, jevnt over litt for sene Vålerenga-spillerne. Den biten har LSK løst klart best I denne første omgangen. Diskuterer mulighetene. Ja, han går for det. Lene Olsen, ballen via en Vålerenga-spiller for andre retning. Satter Storvik ut av spill. Den med en corner. Godt over 30 meter han skyter fra Lene Olsen. Han har et herlig tilslag. Bufferen I muren, da. Det må sies Ilic. Corner ikke nødvendigvis gode nyheter for Vålerenga. Nei. Det var slik 1-0-skåringen kom. Pusser støvelen Gjermund Aasen. Detaljene må sitte. Vet at disse mulighetene må gripes. Corner går nærmest stolpe. Ilic høyest. Lene Olsens forsøk på akrobatikk ender med frispark til gjestene. Smellen kommer jo fra hofta hans først, han. I det han satser I Elias Hagen, så det ikke farefullt spill med høyt spark det blåses for. Litt voldsomt. Jeg har egentlig ventet litt på Lillestrøm-fansens mottagelse av Geir Bakke. Tifoen som heises I det lagene går til pause. Det jo en klar beskjed, men det bekymrer nok Vålerengas trener langt mer. Hvordan laget har fremstått I denne første omgangen. Ligger under 0-1 på Åråsen. Hjertelig velkommen tilbake hit til Åråsen, der heimelaget Lillestrøm leder 1-0 til pause. Vi skal få med oss Geir Bakke her på vei bortover. Og Geir Bakke, hva sier dere I pausen? Nei, så vi må tørre å få med ball. Vi stresser for mye med ballen, og vi hiver den over kaikanten for lett, så vi får alt for korte angrep. Blir man litt, handler litt om anledning, eller hva vurderinger? Jeg vet ikke. Men vi må I hvert fall få med ballen og ha vårt eget spill I mye større grad. Hva konkrete grep gjør man da? Nei, så det først og fremst så må man jo klare å komme seg opp I banen og få flyttet folk I posisjoner, og så må vi ta av første presserems. Så må vi være litt råre til å utfordre neste presseled med de tre bak, at vi kanskje med den sentrale utfordrer en av de to spissene, så vi får skapt to mot en med en av sidestopperne. Noen endringer umiddelbart? Nei. Takk skal du ha. Skal vi få med oss Eirik Bakke, en annen bakke her borte? Erik, hva sier du til dine gutter I pausen?
Ja, det handler om å gjøre enda bedre enn i første omgang. Vi har et par som sliter litt med småskader, så vi får se hvor lenge det holder. Men totaldominerende første gang, og så er en kamp alltid to omganger. Målledningen må fremover, så håper vi får litt mer rom etter hvert. Hvem som sliter? Thomas sliter, og Vebjørn sliter, så det er en gamble. Men vi får gamble av goal in. Er det to rull man går for, eller? Altid. Ja, Thomas Lene Olsen sliter, hørte vi Erik Bakke si. Håper for Lillesøms del at han står løpet. Han er viktig for dagens hjemmelag. Sagi, god kontroll på dette hatoppgjøret. Et par situasjoner før pause som han løste greit opp i. Vi hørte Geir Bakkes plan for andre omgang. Får vi se om Vålerenga-spillerne kan levere. Kommer Skogbo. Herlig driv. Lene Olsen. Symptomatisk på dagens forlegget utgave. Ja, det har startet med mer av det samme dette her for Vålerenga. Det var en skrekkelig første omgang de leverte, og Geir Bakke hadde helt rett i det han sa. De hadde så kort angrep. Det var nesten ikke angrep. Det er noe av det svakeste jeg har sett av Vålerenga denne sesongen, og det sier ikke rent lite, for de har vært dårlige, men dette her, det var utrolig svagt. Smart manøver der fra Strand. Off-kir, skjærer inn foran Vibben Hoff. Og så stikker han, får den tilbake fra Strand. Innleggsfinte, så en feilpassning igjen fra de blå. Svagt av Eskeled, der har den aller tidens mulighet til å sette opp Thomas Olsen i bakrom. Det er brutt ingenting. Innkastet Lillestrøms. Tror du Vålerenga fansen brukte opp alle blussene før avspark, som gjorde at de kom i gang 20 minutter sent, men nye forsyninger. Spiller da. Redusert sikt.
sesongens mest omtalte fotballkamp. Rent spillemessig har han jo på ingen måte levd opp til forventning og hype. Det har vært et veldig svagt Vålerenga. Ja, det jo mye takket være Vålerenga at de ikke har levd opp til forventningene. Om det grepet av av begivenhetene så det utrolig svagt, altså man fullstendig klar over hva man møter her i dag, både spillemessig og med rammen og alt mulig. Vålerenga må opp flere hakk hvis det skal ha noen mulighet for poeng. Sider engasjert indreløperne sine offensivt, det har jeg ventet på. De viktige angrepsspillet til Vålinga, både Bjørdal og Petter Strand. De dype løpene til Bjørdal, han har hatt en brukbar sesong, men i denne kampen til nå så har han vært helt usynlig offensivt. Ja, jeg husker han fra Intility. Strålende kamp da. Da var Vålinga bra, helt til de mistet Gyklerød og ble en mann mindre. Lillestrøm klarte å snu der på tampen. Hagen med kona. Lav på nærmeste. Riddes unna. Lene Olsen. Der praktfullt gjort. Redningen, passningen med utsiden. Jammenåsen, der Strandberg. Vi ser da, stikker off-key. Men det nesten umulig ball å få under kontroll. Stive legger. Han løper mange meter for Eirik Bakke i dag. Diskuterer nå eventuelle bytter. Vi hørte at både Hoff og Lene Olsen sliter litt. Geir Bakkes klare beskjed i pausen. Vi prøver her, Vålerenga. Thank you.
samlet ballen litt I laget, men det skjer jo ingen verdens ting. Så skjer det plutselig. Petter Strand inn for 16. Men det innlegget går fra Magnus Bekkevisnes, så har Sagge blåst. Frispark Lillesund. Dette jo flott da. Veldig bra gjort både Ofker og Elias Hagen. Der stemmer det, og så det selvfølgelig ergelig for Vålinga da en rilis opp med å rive Garnås I bakken inn I feltet da. Ser vi den. Årvåken tar dommer Sagi. Jeg ser jo man at Vålinga kan I hvert fall når de prøver faktisk å sy seg gjennom I midten med, god timing og gode passninger. Ofker kommer imot og Elias Hagen blir med I understøtte. Tegn til bedring. Ja, godt mottak av Bjørdal, men så mister han. Berger et svagt utspill fra Hedestad Kristiansen. Håkans, bra ball det til Strand. Kan skyte her, ruller videre. Risnes, åh den lekker! Oi, skudd I nettvegg! Han vil ha corner, får også det Magnus Bekk Risnes. Så de første omgående også. Den tyngd overføringen, den vanskelig å stå imot, se her. Parkerer jo Tønnesen fullstendig I den situasjonen. 18-åringen. På feil side av stolpen. Så ser vi at den bort på handsken til Lillestrøm-keeperen. Off-key. Bra slott! Åh, bra mulighet også. Andrup Jensen det som sender den over. Kjempemulighet for Andrup Jensen. Dette jo mye bedre av Vålinga, både angrepet som leder til corneren, også dødballen. Den forrige corneren var elendig. Den her jo bra. Det leder til en god sjanse nå. Vålinga med på leken igjen. Ja, og Jermenåsen har registrert noe som han ute og diskuterer med trener Bakke. Urovekkende tendens, kanskje, for Lillestrøm nå de siste minuttene. Han var jo inne på Eirik Bakke I pausen. At en fotballkamp alltid to omganger. Og at det garantert ville bli en åpnere match utover. Ja, og Lillestrøm treffer dårligere sitt passningsspill nå etter pause. Ingen tvil om det. De var mye mer... treffsikre, selv om det ikke var noen kjempeomgang av det med ballen den første heller, så har dette vært svagt.
duell. Skogvold blir tre. Frispark i favør Vålerenga. For mye rygg fra Skogholt der, som gjør at det blåses mot ham. For snapper han ballen, og så blir det en holdning etterpå, så er Bitre fort ferdig. Jeg synes det er et greit frispark. Ja, ny fin aksjon av Risnes. Man ser teamen, stadig den ene skåringen til Romsdalen. Det var første omgang, kampens eneste. Det har vært en fin søndag for Lillestrøm-supporterne så langt. Stående. Han skjønner ingenting av den Storvik. På Lillestrøms premisser. Kanskje er det i ferd med å endre seg nå. Ofki mot Ilic. En mot en mot Gabrielsen. Det gjør Ilic glimrende. Har den vært over linja? Nei, mener assistentdommer. Flott gjort igjen av Magnus Bekke Risnes. Nytt innlegg. De nærmer seg nå når Vålerenga står etter. Ofki. Tunnel. Skogvold holder det gule kortet. Lynrast opp av lomma til Sagi. Ja, nå er Rodney ferdig med å snu, Søyvind. Nå er Vålerenga gode, faktisk, og de gjemmer seg ikke i duellen i det hele tatt. De tar ansvar, de tør å bruke ballen. Spesielt legger merke til Magnus Risnes på høyre wingback, som tar ansvar med ballen, som våger å gjøre det som ikke er bare enkelt og forutsigbart. Ofker også der, da. Ja, det er lekker. Gule kort er jo aldri noen tvil om. Sagi hjelper Skogvold på beina før han presenterer det gule. Dette er bra i lys. Ja, den er lekker, den dragningen der, og så kommer han litt for skrått på. Vanskelig å avslutte den innsiden av foten og få den på mål. Da er han og Ofker virkelig med i kampen igjen, som de ikke var før pause. Leggende til Skogvold holder en halvtime til. Nå dør ballvolleringen av Kik. Bra slått igjen. Ballen detter ned og er fri.
Josef rett ned I beina til Petter Strand. Ja, de sliter litt med orken nå, Lillestrøm virker sånn. De har falt veldig av etter pause. Kommer bytten også, rett på topp, og Lundemø gjør seg klar, og Bolli klart å komme inn på. Vinner til slutt den. Så roter Lillestrøm. Det Kristnes. Ja, tror nok det fornuftig av Erik Bakke å ikke vente lenger. Urovekkende kamputvikling. Volley skal inn for Skogvold. Som begynte å slite med Krampe allerede I den første omgangen. Og holder jo da en voldsom kontringstrussel da, med hurtigheten til Bolli. Mister man Skogvold å få inn han, det jo like for like, sånn sett. Få inn mer ork og utvilte bein på midten helt garantert godt nå for Lillestrøm. Ja, det sto lenge mellom Hoff som gikk av her og Lundemo for Eirik Bakke før kampen. Nå kommer det bytte. Grisnes. Ja, Erik Bakke forbannet på Tønnesen der. Unødvendig frispark å ta. I farlig zone. Gabrielsen høyest. Bekristes med en kjempemiss. Og Bolli som har nettopp kommet inn. Alene mot Storevik. Og runder ham. Og ruller 2-0 I dette. For et innhopp. For et øyeblikk. På Åråsen. Ja, da eksploderer det, men for et øyeblikk også for Magnus Bekk-Risnes, da, som har vært så god og så trygg med ballen gjennom hele kampen. En av få som har vært gode for Vålinga, så gjør han denne feilen. En grusom feil som sender feil mann også for Vålingas del gjennom alene med keeper. Og det jo så lekkert løst da. Vekk med keeper, åpent mål, enkelt og greit. Det innhoppet sitt. Der innser Bekk-Risnes hva han har gjort. Jeg imponert av Bolli også. Når du har din første kontakt med ball og kommer alene med keeper på denne måten. Det fort gjort at han får en litt dårlig touch, kommer for spist på. Men han løser det perfekt. Og den smakte enormt godt for hjemmelaget som har hanglet her etter pause. Man vet jo det som spissmann har blitt fortalt det så mange ganger. Kommer man alene med keeper, time den utslaget ut til en av sidene, så målvakten sjansløs. Men en helt annen ting som du inne på, Øyvind, å gjøre det her og nå. Deilig av Gjermund Aasen, drar av Oldrup Jensen. Så det blåst. Hodesmell på Elias Hagen.
må nesten ta den saken, men frustrasjonen selvfølgelig stor hos Lillestrøm-fansen. Den eneste delen i regelverket hvor man ikke skal ta hensyn til graden av alvorlighet, altså er det hodeskader, hadde det vært en smell, hvilken som helst annen del på kroppen, så kunne han bare latt spillet gå videre, men når Elias Hagen holder seg til hodet, så må faktisk Hagen blåse. Kommer Lillestrøm, Tønnes får lagt inn. Legges i bakken av Petter Strand. Nå går dette mer og mer Lillestrøms vei. Utrolig mye slurv bak der hos Vålerenga når du skal spille seg ut bakfra. Elendige passninger som gjør det enkelt for Lillestrøm å sette et høyt press. Lang ball opp, vinner tilbake ballen. Bra initiativ av Gjermund Aasen og ny dødball. Ironisk også at 2-0-målet kom som det gjorde. De hadde fått beskjed om å ta ballen ned. Ja, og den eneste som har brukt den godt hele kampen gjør den feilen. Ja, fotball nådeløst iblant. Sjelden sett Elias Hagen så lite involvert som i ettermiddag. Han har fått noen smeller da, siste i hodet. Her blir han tatt av. Går Isnes inn sentralt. Forsøk. Får en ny mulighet. Tønnes. Inn på lengste stolpe. Vanskelig å forsvare. Bokvink gjør det bra. Nytt innlegg. Ut fra Bitri. Ødeleggende. Lillestrøm selvfølgelig en enorm injeksjon av nye krefter når du får inn på to nye spillere og en scoring fra en av dem umiddelbart. Mye mer takknemlig å bare spille på deres måte også, ikke ta noen sjanse, spille ganske enkelt, ikke risikere noe i passningsspillet. Høyt press, lykkes ikke helt i det. Samlet tilbake i den rammen som de ser ut nå, etablert forsvarsspill.
bevegelse. Han er for lang for Bjørnar. Magnus Bekkenisnes misser i mottaket. Volley som nettopp har kommet inn. Har en hel banehalvdel å tenke på. Og han tenker rett i møte med Jakob Storvik her. Klasse. Og glede. Og fortvilelse. Fare for at han ikke ser linja, så derfor så kan han ikke ta det frisparket. Det har vært lite å glede seg over for Vålerenga-supporterne. Virker nesten litt løsrevet fra fotballkampen. De har sitt eget opplegg der borte. Involverer jo da store mengder pyro, og det gjorde at vi kom sent i gang, at vi fikk et stopp i starten av andre omgang, og at vi nok en gang må vente til røyken har sluppet taket. Sånn tror jeg de har følt det store deler av denne sesongen, Øyvind, at de må kjøre sitt eget opplegg. De har holdt et høyt nivå, da, hvis man kan si noe sånt om supporter gjennom hele sesongen, og virkelig stått bak laget i tykt og mye tynt. Det det gule og svarte som har mest å glede seg over. De vant på Intility på dramatisk vis, da med Geir Bakke som sjef. Nå han tilbake på Åråsen med Vålerenga. Lillestrøms erkerival. Da minner vi om Champions League. Også onsdag. Da det Erling Braut Haaland og City som skal til Schweiz og møte Young Boys. Der nede. Han begynner vel å ane at dette går veien. Dødballåsen. Vi er i gang igjen. Håkans. Gode løp motsatt. Passningen kommer. Risner demper den fint. Prøver å tre gjennom off-key. Corner Vålerenga. Skal jo bare en redusering til her, så kan jo alt skje. Han har slått gode dødballer til nå, off-key. Der inne har vi Ilic, som enorm i disse situasjonene. Biter også. En ny ervervelse som tar for seg i luftrommet. Kommer den. Åsen som får hodet på den. Inn igjen fra Bekkenisnes. Øystein Kristiansen. Poser litt ekstra med ballen. Får noen sekunder til å tikke. Vi har passert 80. Thank you.
gjøre en sånn feil. Så kan vise seg å bli helt avgjørende. Svake dødballer fra Lillestrøms normalt så treffsikre kaptein. Vålerenga kan finne tilbake til taktene fra åpningen av den andre omgangen. Da var det bra. Innlegg som heddes unna Gabrielse. Hofki, mye plass her. Risnes. Ja. Utover, og når innleggene slås, så har Lillestrøm-spilleren i hvert fall til nå vært sjefer i egen boks. De gjør denne oppgaven veldig vanskelig for Vålerenga. Offside-flagget kommer på Illich. Alvoret tynger nok Geir Bakke. Vålerenga i en veldig utsatt posisjon. Trenger desperat poeng. I øyeblikket er det Eirik Bakke og Lillestrøm som er nærmest å hente alle tre. Stopperarbeidet av Garnås. Og det frustrerer Illich. Ja, det glimrende av Garnås først det han gjør når han har Illich feilvendt der. Bryter foran, vinner tilbake ballen for Lillestrøm, og når den kommer i deres hender, så tar han med seg ballen fremover for frispark selv. Det 10 av 10 fra Garnås akkurat der. I sin hulehånd. Åsen igjen. Den bedre. Der Illich god å ha. Nei, får ingenting der, Lunde Mo. Hofki mister. Åh, lekkert. Her det plass. Ingen tar skuddet. Ja, den 2-0-skåringen tok lufta fullstendig ut av Vålerenga. De var gode i en periode, virkelig. De begynte å spille god fotball, spille seg til målsjanser, men det føles lenge siden nå for Vålerenga. Ja, det. Lillestrøm trøkker dem bakover, slik Eirik Bakke gjerne vil.
Og Geir Bakke har jo ofte vært inne på at laget hans for lenge blir liggende lavt i perioder i kampene. Selv om det ser håpløst ut når klokka viser 86.30 snart, så er det som du var inne på. Solid antall minutter som kommer til å bli lagt til. Savner at desperasjonen melder seg litt hos, hos Oslos stolthet, som står i fare for å rykke ned, rett og slett. Av Magnus Bekk Risnes. Gøy å se han som sentral midtbane etter hvert i karrieren. De har fått null og niks fra den venstre siden med Daniel Håkans. Så han har ingen spillere med X-faktor å sette inn på. Et solid lag, bra elver, trodde vi alt det på å si. Eller er bare lag som skal kunne spille bedre fotball enn det de gjør for øyeblikket. Så har man ingen enkle midler som å hente fra benken av, så ser man Lillestrøm gjøre byttene sine, og at det faktisk gjør en forskjell. Off-key, den fin. Borkevik, vi vet linken han har med Ilic. Han ser opp, han sikter. Rett i Åsen, så er det litt kluss. Se på Gjermund Åsen her, feirer sammen med Ruben Gabrielsen. Gamle gutter, de er fyrt opp i dag, som resten av Lillestrøm. Klarer de å holde unna, så blir det god kok her oppe utover søndagskvelden. Foran i presset. Gabrielsen drar frem litt playmaker-egenskaper her på tampen. Spennende å se hva som kommer opp på lystavla nå. Hvor mye tid har vi lenger på å komme tilbake i denne kampen. Som blikker. Ja. Litt mindre enn vi kanskje hadde trodd. Ja. Satt ikke på noen stoppeklokke ved disse stoppene på grunn av pluss. Det føltes som bare det alene var 6 minutter. Thank you.
Her ved å snappe den, Thomas Lene Olsen. Svetter Ofkir inn bak duellen Illiskori. Smart liten dømme det fra Ofkir. Bjørdal til Håkans. Hvor lenge får flyttet opp folk her. Må nesten ha reduseringen nå, hvis det skal være håp om poeng. Ikke ett innlegg for Andrej Ilić å jakte og stange inn. Skrikkelig ballbehandling gjennom hele kampen fra Vålerenga. Det det som slår meg mest. Utrolig svake involveringer med ball. Og så lite engasjement rundt ballen i tillegg. Det henger gjerne sammen. Ja, det en dårlig kombinasjon for å vinne fotballkampen. Når den ligger der, den ligger på tabellen. Publikum reiser seg. Eirik Bakke maner til innsats de siste minuttene. De kontrollerte den første omgangen. De var ute å kjøre første halvdel av den andre. Da stod det og vippet litt, så gjorde Magnus Bekkeristes feil som sendte innbyttet Bolli alene med Storevik. 2-0-skåringen punkterte Vålerenga offensiven. Setter en stopper for nok et Vålerenga-angrep. Bekymret på Lillestrøm senere, da møtte de ikke opp, da leverte de ikke nærheten av en sånn Åråsen-prestasjon som man forventer alltid når man kommer hit og skal se Lillestrøm. Men i dag så har de vært der, selv om det ikke har vært noen stor kamp av dem. Lenn Olse, dra til. Han er ganske tom han også nå. Tøyer litt, strekker litt, kjenner det både her og der. Han har levert Ruben Gabrielsen. Flott gjort av Håkans. Dette er jo glimrende. Slipper den til Borkevik. Igjen ballbehandlinger som feller Vålerenga. Får riktig nok... var det innkast eller var det kornet? Bjørn og spark. Strandberg der, Ilić der, drar til på volley, til side for mål.
passert 96. Og feiringen den tiltar på Åråsen. En søndag som kommer til å gå inn i denne stolte klubbens historie og bli snakket om i årevis. Det er slutt på Åråsen. Geir Bakke fikk den verst tenkelige retur til sin gamle arbeidsplass. Det har vært røykfylt, det har vært stemningsfullt, litt hatefullt også. Ingen klassisk fotballkamp rent prestasjonsmessig, men, Neida, men sånn blir det ofte. Et klassisk derby, må vi si, Øyvind, og knockout-seier til Lillestrøm, som var klart best i denne kampen. Ok, de hadde en kvarte 20 minutters periode hvor de sleit, men dessverre for Magnus Bech Risnes så ble det øyeblikket i kampen da han mistet ballen til Mattis Bolli, og 2-0 lå i garn etter noen sekunder der. Men Lillestrøm var klart best, og dette var en fryktelig svak prestasjon av et Vålerenga-lag som trengte en topprestasjon. Ja, jeg liker det. Jeg ser at kaptein Strandberg, han er borte og snakker opp Magnus Bech Risnes etter den feilen. Vi skal ned til heltene, får vi vel si, på Åråsen, Eirik. Ja, i hvert fall en av heltene, Martin. Det her var vel stort. Ja, det er ubeskrivelig god følelse. Det har vært noen måneder nå der det bytter veldig for min del. Så det å få 90 minutter nå og til og med scoring, det... Nei, det, jeg kan ikke sette ord på det. Det betyr så utrolig masse. Og for deg, du skadet deg i første serierunde, så har du vært tilbake et par-tre kamper nå. Altså den opptreningsperioden å bli belønnet med det her, hvordan har det vært? Nei, det var helt fantastisk. Altså, det medisinske apparatet skal ha vanvittig med skryt på måten jeg har fått bygge meg opp igjen etter den skaden og måten jeg støtter meg og det samme med lagkammeratene. Altså, uten deg så hadde jeg stått på banedrag og skått i mål, det hadde jeg ikke. Men den rammer åra med det bakteppet med Bakke tilbake. Nei, det er bare å se. Altså, å få være med på det her og få oppleve det, altså, det er jo... Man er privilegiert, og det er en fantastisk god følelse. Vi tar meg til rette når Mattis Bolli er her nå, får vi... Mattis! Ja. Sett ord på det her. Nei, du ser det selv. Altså, det er ikke så mange... Ord er fattige, så det er fantastisk og fantastisk å få lov å være med på det her igjen. Det er lenge siden sist. Og så komme inn og score i tillegg, det er fantastisk. Omtrent første touchet på ballen, jo. Ja, ja. Og Henrik skal ha mye ære når han løp hele første gang og har åpnet dem, og så kommer jeg inn og setter kirsebæret på kaka, så det er fantastisk. Du er fra Holmlia, men du vokste opp i Vålerenga, nei, i Lillestrøm, mener jeg. Ja, ja. Hva betyr det for dere å slå Vålerenga? Nei, som sa, du ser det her, og... Altså, nivået har bare steget siden jeg var der sist. Jeg merker det betyr så mye mer enn det de gjorde før. Og så komme og vinne og gi supporterne det er fantastisk. Og ikke minst oss selv også. Vi har stått på hele uka og kjent på trykket. Så da er det jo noe skjer noe der borte. Det er scene utenfor her, og folk stormer til. Det er vel Mats Hedenstad Kristiansen som er Lillestrøm, born and bred. Ja, nei, sånn det skal være. Det betyr mye for folk, og sikkert litt ekstra, vil jeg tørre å si, for Mats, så det... Ja, nei. Deilig. Ikke så mye mer å si enn det. Jeg vil anta du fikk med deg banner med Geir Bakken, og han hang fra galgen her nå, kanskje, til pausen. Ja, nei, det får han tåle. Sånn er det. Ja. Tusen hjertelig takk. Jeg tror vi... Vi skal se om vi finner et par av disse mest ivrige her borte. Mats, som Lillestrøm-gutt å få oppleve det her. Sinnssykt. To ganger på et år, det er sånn det skal være, og det er ufattelig deilig at vi gjør det her på Åråsen foran fullsatt stadion igjen, ass. Nei, ord kan ikke beskrives, så... Nei, vet ikke hva jeg skal... Hva som skjedde her borte, da? Nei, de har drivet og kastet bluss og fyrverk i hele kampen, så... En lite havnevik er på sin plass. Geir Bakke, hvordan var det egentlig å sette han på plass? Nei, vi har satt på plass Vålerenga, ikke Geir Bakke. Tusen hjertelig takk. Vi skal få massevis av reaksjoner når vi er tilbake her om få straks av.